Se på den kubben da. Lysværamarka, det et område som har vært fiskekultivert siden 1995. Det karakteriserer altså den lokale jeger- og fiskeforeningen at det har blitt et veldig, veldig bra fiskeeldorado her oppe. Og det det mest tilgjengelige kjønnene da, som er kultivert. Går nesten an å kjøre bil til nesten hver eneste kjønn her oppe i Lysværamarka. Og det til og med satt opp gapahuker rundt i hvert fall 3-4 forskjellige vann som har gapahuk med fyringsmuligheter. Der det jo kjeler og fyringsmuligheter som sagt. Så der kan du jo søke ly hvis det kommer en regnskul eller hvis bare vi har en kaffekopp i mellomkasta. Nå har jeg, det så klamt, nå har jeg gått, ikke gått mer enn cirka en kilometer, men nå har jeg kommet fram til Elgsli kjønn. Den har vi på, har vi i bakgrunnen her, der nede. Så der tenkte jeg skulle finne meg en leirplass, og så det 2-3 andre kjønn her i nærheten her som jeg kultiverte, som jeg har lyst til å se om jeg kan klare å høste noen frukter av kultiveringsarbeid. Så jeg kommer til å ligge her i hvert fall en natt. Så får vi tråkke opp stiene etter hvert. Det første jeg gjør når jeg kommer fram til leiren, før alt annet, og spesielt nå når det første fisketuren med fiskestang, det å finne fram stangen og kaste ut så fort som rå. Da kaster jeg som regel ut med makk og dobbe, eller makk og bånd, for da kan stangen bare stå ute, mens jeg gjør alt det andre i leiren her, som å sette opp telt og pakke ut og greier. Det bare skitt fiske. Tryte. Det ikke så gæren den der, altså. Tror det matfisk. Vi skal se hvordan det og så få den opp her da, vet du.
Faen! Faen! Å, halvkilos fisk. Halvkilos fisk var det. Patrullan altså. Ja, jeg gir ikke opp i hvert fall. Uff, ja. Det var en ørret. Og han var langt over en halv kilo. Nå har jeg fått summa meg litt. Jeg har kikket på opptaket, tatt på pause. Akkurat i det han slår av i vannflata. Og må nøtte være en ørret på 750 gram eller noe sånt. Det er så bittert. Fader, vi kunne ha koset vårs med den middagen i kveld. Men det er ikke noe å gjøre med det nå. Det er bare å... Jeg har kastet ut igjen, jeg, og krysser fingrene. Får bli en sånn på meg, da. Litt salt og pepper i denne her, så er det ikke så halvgæren, skjønner du. Jeg har snart prøvd de fleste. Så er det nok ikke så lenge før vi kjører en terningkast på dem. Så rører vi litt rundt. Nei. Det er bra mat. Nå er den her igjen. Den gangen her skal jeg ikke gjøre samme feil, for å si det sånn. Prøver seg denne her også. Den fortsatt skal vi. Fin fisk. Slipp ut litt. Slipp ut litt. Slipp ut litt. Slipp ut litt. Inn på land. Inn på land. Inn på land. Der ja! Der, der! Se på den da! Det er fisken sin, tenkte jeg.